Hei, mitt navn Ola Høva. Jeg fysioterapeut og idrettsviter, og jeg jobber for Studio Fysio, en klinikk i Oslo. Vi hjelper daglig løpere med å bli kvitt løpesmerter og skader, og vi hjelper dem til å prestere bedre. I mange tilfeller så kommer det løpere hit til oss og spør om hjelp, og de forteller oss hva de har jobbet med på egen hånd tidligere, og vi ser at de arbeidsoppgavene de har trent på, så driller, øvelser, det er beregnet for helt andre mennesker enn dem. En mosjonist trenger helt andre drilløvelser enn det en toppidrettsutøver eller en sprinter gjør. Og vi ser ofte at mange har trent på ting som de ikke mestrer, og som er på et alt for høyt nivå i forhold til der de er selv. En mosjonist må vi tilrettelegge for, sånn at de faktisk mestrer de bevegelsene de skal gjøre. Å jobbe med driller hvor knærne er her oppe, er lite funksjonelt når mange mosjonister knapt greier å lette beinet fra underlaget. Mange som subber, det er nesten ikke pendel på beinet i det hele tatt. Det er veldig, veldig, veldig stivt. Jeg sier ikke at det ikke er positivt med øvelser og driller, men jeg sier at drillene og øvelsene, de må passe inn til akkurat den personen vi har foran oss. Spør om hjelp på akkurat dette, for vi som jobber med det til daglig, vi ser med en gang hva som skal til for at akkurat du skal få maks utbytte, hvilket nivå du er på, og hvordan progresjonen skal være for at du skal kunne bli så god som mulig. Vi ønsker at de bevegelsene vi ser hos en mosjonist skal ligne på de bevegelsene vi ser hos en toppidrettsutøver. Men vi kan ikke forvente at det skal være like store utslag. For en toppidrettsutøver, ofte mer bevegelig, ofte en helt annen styrke og stabilitet, koordinasjon, kontroll på kroppen, en annen vekt enn det mosjonisten har. Så når toppidrettsutøveren kanskje er her oppe med kneet sitt i svingfase, og mosjonisten er her til vanlig, så kan vi ikke forvente at mosjonisten skal gå herfra og direkte opp hit. Da må vi kanskje begynne å jobbe med å få kneet litt fram. Litt mer knedrive. Litt mer hælopptrekk bak. At vi ikke bare subber lenger, men vi begynner å nærme oss det samme utslaget. Altså mønstret skal være likt, selv om bevegelsene ikke kan sammenlignes i størrelse. Så er det jo også sånn at vi må vurdere hva vi skal trene på. En maratonløper må være mye mer gjerrig på utslagene sine, på størrelsen på bevegelsen, enn det en sprinter eller en kortdistansløper vil være. Altså, jo fortere det går tempomessig, jo større er utslagene. Mønstret skal være likt selv om det går tregere og distansen er lengre. Vi er fortsatt opptatt av å få kneet fram, men vi må være mye mer gjerrig på utslagene når det går sakte.